Disney Junior presenterer et valpevenner magisk øyeblikk. Når et av verdens mest kjente malerier forsvinner sporløst, starter Bingo og Rolly med å lete på den store kinesiske Moon. Jeg ser ikke malerien noe sted. Ikke jeg heller. Vi hopper opp dit og tar en titt. Ser du noe? Niks. Bortsett fra at jeg ser at alt begynner å bevege seg fortere. Åh-åh! Ja! Åh, den er rask som en berg-og-dalbane. Eller bingo-rollerbane. Ja! Ja! Dette er en lang tur. Men jeg tror den starter til slutt. Wow! Komfortabelt. Og velplassert. Kom, Rolly. Vi må fortsette å sjekke muren til vi finner maleriet. Pinne. Nei, Rolly. La den pinnen være. Men bingo. En hund må tygge det som må tygges på. Greit. Sett i gang. Bare vær rask. Ta deg vekk, din vemmelig valp! Slipp staken min! Wow! Se der, Frank! Det er Mona Lisa! Hva gjør de i Kina? Den mannen må stjåle det og ta det med hele veien hit! Hjelp! Politi! Hadde stoppet unna med det, så hadde det ikke vært for de brysomme valpene. Se der, Bingo! Vi fant maleriet av venn til Bob, Mona Lisa. Ja, men hun virker ikke så veldig glad. Hun smiler nesten ikke. Ja, Mona. Du burde smile sånn her. Ja, og vi to smiler sånn her. Og danser sånn her. Kunstmiljøet er overlykkelig etter nyheten om at Mona Lisa er kommet til rette i Kina. Personen som stjal maleriet tok det med seg helt til den kinesiske mur. Men nå er det der det skal være, takket være hvem det nå var som fant det. Jeg er bare glad Mona Lisa er tilbake der hun hører hjemme. Lurer på hvordan det hadde sett ut hvis kunstneren som malte det bildet, malte et bilde av oss. Helt sikkert kjempefint. Bingo og Rolly hadde et flott eventyr i Kina. De fanget tyven, og de reddet Mona Lisa. Se med videre for enda et magisk øyeblikk, og du kan se Valpevenner på Disney Junior.